kommen wir fragen? Ja. Das ist ein Gabarapa. Ah ja, das Men det er jo bare det å henge på lina, vet du, hvis du hvor du skal gjøre lina, bare sånne der små ting er jo greit. Kjente med en gang, hvor skal jeg gjøre tedden? Er du med Emma, eller? Ja, bare få gjøre meg klar. Ja, men tråkker vi hundene der, de sier. Ok, klar, utgangsstilling. Kjenner du kjempevild? Du må ikke si at jeg skal være klar, jeg blir å Det er veldig avslørende, stakk på fellestekken. Cobain er utgangsstillende, når den var lagt seg. Men noen hiver seg jo selv. Hun kaster seg, liksom. Men se, hvor rettet opp noen var det egentlig ulovlig greit. Herregud, hvor fint hun er her i snøen. Nei. Nå kan en hund reise seg. Lykke. Hva med det der? Jeg kan stå framme og akse der uten at hun reagerer, men jeg må ikke se på hvordan. Men jeg kan stå sånn og se med fint hvis jeg bare... Men jeg så de dette. Der burde jeg korrekt, se borte. Mai. Hvis du er fornøyd med det, Tone, så går du bare og setter den og legger den ned på nytt. Ja. Det er nesten det jeg liksom. Jeg gjør det bare. Jeg har ikke brukt å gjort det før. Jeg har brukt når hun skal ligge sånn, så går jeg bare bort og så belønner jeg. Hvis du bruker noe tid, jeg tar opp det ene ordet. For da har hun lettere, og da er hun heldig. Da sier jeg bare...
Kan ikke trenge det. Legg den igjen. Så, du må også starte på nytt igjen. Slipp ny gå ifra. Skal ikke bli da. Tilbake til hundene, to skudd bak. Når jeg kommanderer dere inn til hundene igjen, så belønner dere at de ligger der nede. Men ikke si noe bli eller noe. Du bare flink begynner å belønne der nede. Inn til hundene. Ta den. Jeg var litt for... Flinke Maja. Jeg hadde ikke trodd hun skulle sprette. Hun har faktisk sittet opp i det siste, så jeg tenkte liksom at hun kom til å ligge, men det var litt for fjellet. Ja, hun skal sitte opp den, det gjør hun, den var jo fin. Jeg må være forsiktig, så det var liksom... Jeg ville jo ha mer sånn pang opp da. Derfor er det viktig å være flink på å både belønne når de ligger nede. Det skal lønne seg like mye å holde seg der nede når ikke du ikke får noe annet beskjed. Som det gjør å sprette opp. Ja. Jeg gamblet nok litt for lenge, tror jeg, på at hun... Jeg trodde egentlig at hun kom til å ligge. Du vet nok... Det er jo egentlig veldig rett da, og så bare kommander liggen og blien, og så gjør du på nytt igjen. Ja. Det har ikke jeg tenkt over før, at det...